har alltid ønsket på en måte å bli verdens beste skiløper. Jeg drev jo med litt sånn håndball og fotball, men jeg merket fort at ballidrett, det var ikke helt for meg da. Hei, jeg heter Sofie Nordsjøen Høystad, jeg er 18 år og går for Nes Ski. Under forrige sesong satte stortalentet seg skikkelig på kartet som en av de mest lovende løperne i landet, med blant annet stafettgull i junior-VM, Norgescup-seier og tredjeplass sammenlagt. Men mest imponerende var den individuelle gullmedaljen fra junior-VM i Kasakhstan. Det største skiøyeblikket mitt så langt det var når jeg vant junior-VM individuelt i Kasakhstan i forrige sesong. Det var helt ubeskrivelig følelse. Jeg var veldig sjokk etter målgang, så intervjuet etterpå på engelsk, det ble jo litt interessant, men jeg var jo veldig glad. Følelsen av seier på 2x5 km skiathlon sitter fortsatt frist i minnet. En følelse hun håper å kunne få igjen som seniorløper. Det ga veldig mersmak, så det er jo, målet er jo å bli verdens beste senior, så det er jo bare et steg på veien, men jeg håper jeg kan fortsette utviklingen og kjenne på den følelsen en gang til. Mange ganger til. Sofia har vært og er foreløpig best på de lengre distansene, hvor hun virkelig kan få brukt egenskapene sine. Blanke ski og staking er i den motsatte enden av skalaen for nesejenta, som håper utviklingen vil stagnere noe. Jeg er veldig glad i diagonalgang, så jeg vil gjerne at stoppe det litt den utviklingen, at det bare skal bli staking på blanke ski, liksom. Jeg synes det er viktig for meg å gå diagonal. Det er jo det som er klassisk også. Det blir jo, hvis det bare til slutt bare blir staking, så er det jo liksom en del av den norske, typiske langrennsprofilen borte, føler jeg da. Så jeg vil gjerne at det ikke blir sånn at alle staker. Inneværende sesong er Sofie sin siste, før hun trer inn i seniorenes rekker. Junior-VM er igjen hovedmålet. Mer langsiktig vil hun rett og slett bli best. Vinne VM og OL og bli olympisk mester og verdensmester som senior. Og ja, det er vel egentlig målet, å bli verdens beste skiløper. Som løper på juniorlandslaget har Nes-jenta allerede startet sin karriere for Norge. Hun håper å kunne fortsette med det som senior. Landslaget er jo det største målet. Det er jo dit, jeg vil. Jeg er verdens beste skijenter, så jeg har lyst til å være en del av det etter hvert. Ukens deltaker i Sprint Challenge, Sofie Nordsveen Hustad. Hun er kanskje ikke den sterkeste, Oddbjørn? Nei, hun ser ikke veldig sterk ut, men det kan være mye kraft i disse armene der også. Blir litt midt i mellom, får ikke skyve og får ikke brukt overkroppen, så jeg tror hun må ut og trene liten grann hurtighet, skal dette gå fortere. Ja, hvor mye har fysikken hennes å si? Jeg vil si at er du litt større og litt mer muskulær, så vil du vel skyve mer og gå litt fortere på sprint, men hun gjør så godt hun kan og hun står på. Ja, og Sofie, hun kommer i mål på 28,5. Det gikk jo litt som forventet. Jeg er ikke akkurat starterask, og det fikk jeg jo egentlig bekreftet at jeg heller ikke er fortsatt. Men ja, det blir, jeg synes det gikk greit. Jeg kommer til mål i hvert fall. Ja, Sofie, hun kommer i mål, riktig nok foreløpig på en sisteplass. Og som vi ser så er det Juni Arnekleiv som fortsatt leder 0,1 sekund foran Lotta Udnes Weng. Og begge to har fortsatt da en plass i superfinalen.